Hei, jeg heter Jan Erik Auen og er historielærer. Og nå skal vi se på demokratiet og for så vidt også noen andre varianter. Dette tar utgangspunkt i kompetansemålet i historie, sammenligner hvordan demokrati i antikken og demokrati i vår tid har gitt mennesker ulike muligheter til demokratisk deltakelse. Vi skal se spesielt da på den greske antikken og demokratiet som ble utviklet der. Aten var i antikken en av de viktigste bystatene på grunn av sitt herredømme over Egeerhavet. Bystaten, på gresk polis, var som regel en befestet by med omkringliggende landbruksdistrikt. I Aten var det trolig mellom 260 og 300 000 innbyggere da byen var på høyden av sin makt, ca. 430 før vår tidsregning. På torget, Agora, i Aten foregikk diskusjonene, og det var her nye ideer og filosofi oppsto. Det var tre samfunnsklasser. Aristokratiet, borgerne og slavene. Polisen ble styrt av de rikeste jordeierne, aristokratene. Polisen var et slavesamfunn, og også kvinnene var uten politiske og legale rettigheter. De menn som kunne stille rustning, fikk medbestemmelsesrett i polisen. Motsetninger mellom aristokratiske slekter tvang etter hvert frem reformer som kom borgerne til gode, og flere grupper fikk dermed politisk innflytelse for å begrense konfliktene. Statsmannen Solon grunnlegger demokratiet med forfatningen i 594 før Kristus. Med adelsmannen Kleisthenes fikk demokratiet sin endelige form rundt 508 før Kristus, med lik rett for alle frie voksne menn. Ideen med demokratiet var deltakelse, og at makten skulle ligge hos borgerkollektivet, ikke hos eksperter og mektige enkeltmenn. Demokratiet begrenset de rikes makt og ga fattige byborgere mange rettigheter. 10% av befolkningen, rundt 30 000 av borgerne, kunne nå stemme på lovforslag. Man hadde også embetsmenn utpekt av borgerne i rådet hvor aristokratene satt, samt en folkeforsamling hvor borgerne kunne stille. Rådet bestod av 500 borgere og ble valgt en gang i året. Embeter, arkonter, ble trukket ut ved loddtrekning og var lønnet. Sparta og Atens rivalisering på 300-tallet svekket de greske polisstatene og la veien åpen for makedonerne og Alexander den Store. Etter 200 år under hellenistisk innflytelse opphevet romerne demokratiet i Aten og byens selvstyre i år 31 før Kristus. Nå skal vi se på demokratiets utvikling i Aten. Og atenerne, eller Aten, polisen Aten, den styres som andre av et aristokrati. Aristokratene er da rike jordeiere, og de har da mest makt, men de er avhengige, kan si, folk med borgerskap og borgerrett, som soldater, og for å på en måte skape verdier, kan si, i polisen. Men disse aristokratene, de styrer jo som det gagner dem, og det er også rivalisering mellom ulike aristokratiske familier. Så på et tidspunkt så måtte dette systemet reformeres. Og det oppdraget ble gitt til Solon i 594 før Kristus. Da gjennomførte Aten en rekke reformer. Blant annet så fikk Aten en grunnlov og et lovverk som gjorde at aristokratene ikke kunne styre imot
lovene som gjaldt. Målet var også at disse ulike aristokratiske slektene ikke rivaliserte seg imellom og på en måte førte polisen ut i problemer. Så Solons reformer danner grunnlaget for en ny type styreform som vi kaller tyranniet. Og tyranniet er sånn at enkelte av disse aristokratene fikk all styring i tidsbegrensa perioder mot å love borgerne ulike goder for polisen. Og da er det på et snev av kan si, folkelig kontroll, fordi at tyrannen var avhengig av å levere det han skulle. Ellers så ville jo borgerne kaste han. Uansett, det som ettertiden har blitt brukt da, om tyrannene, er jo at de er korrupte og et styresett som ikke de ønsket å ha. Men tyranniet har og er en viktig del i overgangen til det som blir. Fordi i 508 før Kristus så kastet atenerne den siste tyrannen ut, het det. Dette her er jo for så vidt skrevet i demokratiets tidsalder. Og da kommer Kleisthenes opp med et nytt styresett som han kaller demokrati, hvor da demos betyr folke og krati betyr styre. Og da får man den styreformen som på en måte er kjent for ettertiden, med da et 500-mannsråd, en folkeforsamling, en folkedomstol og ulike embetsmenn som styrte også tidsbegrensa, som hadde da på en måte rett til å styre over i en periode da. Dette maleriet her da, er av en som heter Perikles, som var da strateg. Og han skal da på en måte ha ledet atenerne i krig og i fred, og i da det som kjennetegnes som Atens gullalder. Sånn ser det ut, altså aristokrati, reformene til Solon, de fører til tyranniet. Atenerne vil til slutt ikke ha tyranner, og da får man et demokrati som for så vidt inspirerer jo både opplysningstiden senere og for så vidt moderne demokratier. Nå skal vi se mer spesifikt på demokratiet. Grekerne brukte ord som bole, eleksia og helia. Det som da er bole, er da 500-mannsrådet. Og det gikk jo ut ifra da Atens 10 stammer og for så vidt de store aristokratiske familiene. Femmerlandsrådet, de forberedte lovene som da ble stemt over i folkeforsamlingen. Folkeforsamlingen er da en forsamling av 30 000 med borgerskap. Dette utgjorde ca. 10% av de som bodde i Aten. De stemte, diskuterte og stemte over lovforslag, og de erklærte eventuelt krig. Men der var folket representert i stor grad. Ut fra folkeforsamlingen så ble det da på loddtrekning gitt da enkeltborgeren oppgaver som embetsmenn eller arkonter. De hadde da makten og gjennomførte lovene i den perioden de hadde den makten. Og alle, i realiteten alle, kunne bli en arkont. Den viktigste arkonten, altså strategen, det er da den militære lederen, den ble valgt.
og det er jo fornuftig. Så har man da det tredje beinet i dette her, og det er da folkedomstolen. Her, altså når man skulle på en måte dømme, så ble det da loddtrekning blant borgerne i folkeforsamlingen. De satt i den perioden hvor den domstolen ble nedsatt, og de dømte i politiske prosesser og straffesaker, og de kunne overprøve arkontenes avgjørelser. Så her har du på en måte flere deler som på en måte går på mer den utøvende makten, da, som er kanskje da femmedlemsrådet. Du har mer den lovgivende makten, som er da folkeforsamlingen. Og så har du den dømmende makten, som er denne folkedomstolen. Ok, nå har dere sett litt på institusjonene i det atenske demokratiet. Gjør nå et forsøk på å sette opp demokrati i Norge på tilsvarende måte, og se hvilken sammenheng det er mellom, kan si, det greske demokratiet og det norske demokratiet. Og bruk da, kan si, maktfordelingsprinsippet som utgangspunkt for denne analysen. Hvis Aten utvikler seg til et demokrati, så går Sparta motsatt vei. Til høyre så ser dere da en kriger fra Sparta. Sparta og deres borgere, de underlegger seg andre greske stammer og blir på sett og vis en overklasse på den peloponnesiske halvøya. Og de styrer på en måte dette her med militær disiplin. Og hvorfor blir de da så militaristiske? Jo, fordi de var i mindretall, men de brukte disiplin og krig som virkemiddel for å kontrollere omgivelsene. Det var akkurat den frykten for dette opprøret som gjorde at dette militære regimet ble etablert. De var i mindretall, som sagt, og det fantes opprør, fordi de flere ble oppfattet som mer eller mindre slaver for Sparta. Når det gjaldt barn, så starter det for så vidt med fødselen, hvor ulike barn ble vurdert som skikket. Hvis de overlever det, så er de da for så vidt statens eiendom. Og barn fra 7-årsalderen ble oppdratt i sånne militærkaserner, og skulle da få stor trening og sikre lojalitet til Sparta og bli militære krigere. Og det var de til de var 60 år. Og til tross for at kanskje på papiret så var det folkelig medbestemmelse, i hvert fall blant borgerne, selv om det ikke utgjorde noe flertall på den peloponnesiske halvøya, så var det til slutt de rike jordeierne som satt med makten og kontrollen i Sparta. Og øverst så var det da det vi kaller de eldstes råd. Det kunne være en politisk leder, en konge, eller en religiøs leder, som for så vidt, og de skulle på en måte da støtte hverandre da, i å forsvare Sparta. Grekerne opplevde jo mye krig, enten mot perserne eller seg imellom. Dette her er da et maleri av den kjente Leonidas, som er da på en måte personen som illustreres i denne filmen 300. Og nå skal vi se litt på disse krigene.
I en lengre periode, og for så vidt inn i det som skal bli gullalderen, så var Sparta og Aten i allianse, kanskje en nødvendig allianse, mot perserne, som på en måte blir sett på som en fremmed makt, som skal da underlegge seg da de greske områdene. Og da har du det berømte slaget ved Thermopylene, som da Leonidas deltok i. Og du har kanskje hørt om Marathon, og et annet slag, et sjøslag ved Salamis, som atenerne bekjemper da perserne. Dette skjer spesielt da i 490 og 408, men perserne er først, kan si, ikke en trussel i 458. Og det her er da et skip som ble brukt for eksempel i sjøslaget ved Salamis. Når perserne er på en måte ikke lenger en trussel, så er det sånn at da blir det kriger mellom Sparta og Aten. Og atenerne etablerer et sjøimperium og på en måte underlegger seg på sett og vis andre poliser, eller kontrollerer de da. Det er akkurat den stormaktskampen som skjer da, som fører til at Sparta samler sine og sine allierte i kamper mot Aten. Så i en lengre periode nå så er det da kriger mellom atenerne og Sparta, og det her sliter egentlig alle greske poliser i stykker, og legger til rette for en nabo i nord, altså makedonerne, og etter hvert da Alexander den store. Demokrati. Demokrati betyr folkestyre. Det er en styreform hvor folket har direkte eller indirekte innflytelse på hva slags beslutninger som fattes. Kjennetegn ved demokrati er frie valg, flertallsstyre, retten til å være uenig med flertallet, og at individenes grunnleggende rettigheter ivaretas. Demokratiet i antikken. Bystaten Aten på 500-tallet før Kristus ble styrt av menn fra de ledende klassene. I 594 før Kristus ble det innført en ny samfunnsorden, der borgerne fikk mer innflytelse ut fra hvilken samfunnsklasse de tilhørte, og de kunne stemme på lovforslag. Men fortsatt var det kun mannlige, frie borgere som kunne delta. Kvinner, slaver og innvandrere var utelukket. Romerriket. Også i den romerske republikken var demokratiet forbeholdt de få. De fleste høyere embetsposter var besatt av folk fra de mektigste familiene. Dannelsen av den romerske republikken var det første tilfellet i Vesten med en politisk styringsform hvor makten var basert på folket og deres valgte representanter. Det latinske begrepet republikk, res publica, betyr offentlig sak. Det er en ordning hvor makten er gitt til valgte individer som representerer velgerne og styrer i henhold til et lovverk. Dagens representative demokratier, hvor makten er utgått av folket via folkets nominerte og valgte representanter, er mer lik den romerske modellen enn den greske. Men noe demokrati i vår forstand var det fortsatt ikke. I våre områder finner vi også en kime til folkestyre i det norrøne tingsystemet fra sagalitteraturen, der tvister og bestemmelser ble stemt over av frie bønder på lokale tingsamlinger. Alle frie menn hadde plikt til å møte på tinget. Kvinner og uføre menn kunne møte hvis de ville. Konger og stormenn som forbrøt seg mot lovene, var blant annet underlagt strengere straffebestemmelser enn andre. Slaver og ufrie har heller ingen stemmerett. Det er usikkert om kvinner hadde stemmerett eller ikke på tinget. Middelalderen. I middelalderens føydalsamfunn i Europa var det kongen og adelen som bestemte. Folk hadde begrenset påvirkning, og valg på representanter til ulike verv var begrenset til en liten del av befolkningens elite. Den første dokumenterte folkevalgte forsamling, parlament, med stemmerett ble etablert i Spania i 1188.
I middelalderen førte voksne byer til større behov for administrasjon for å kontrollere stadig flere ulike samfunnsgrupper som kjøpmenn, håndverkere, bønder, adel, embetsmenn og geistlige. Ulike yrkesgrupper organiserte seg i laug for å ivareta sine interesser. Samfunnet var et stendersamfunn, hvor ulike samfunnsgrupper, eller stender, var rangert etter sin status og sine privilegier. Politiske enheter utviklet seg som følge av at kongemakten ofte trengte samtykke fra valgte representanter for grupper av befolkningen for å starte kriger eller å forsvare nasjonen og for skattlegging. Det første engelske parlamentet med valgte representanter ble etablert allerede i 1265, men var fortsatt underlagt kongen. Makten ble fortsatt utført av kongens utnevnte embetsmenn. Under den engelske borgerkrigen 1642–1651 oppsto ideen om politiske partier. De første gryende politiske partier utviklet seg i England i løpet av 1700-tallet. I 1688 ble den engelske kongen avsatt, og parlamentet vedtok Bill of Rights, som definerte en del basale sivile rettigheter og parlamentets rettigheter, og begrenset kongens makt. Den politiske utviklingen var sterkt influert av filosofen John Locks ideer om folks grunnleggende naturgitte rettigheter, privat eiendomsrett og prinsippet om at statens utøvelse av makt kun er rettmessig når befolkningen samtykker. Om ikke staten levde opp til dette, hadde folket rett til opprør. Etter den franske revolusjonen i 1789 har stemmerettsbaserte styreformer vunnet stadig større utbredelse. I 1870 utgjorde de stemmeberettigede i England fortsatt kun 3% av befolkningen. I 1776 ble Amerika uavhengig republikk, men også her hadde kun menn med eiendom stemmerett. Etter den franske revolusjonen i 1789 ble kongemakten avviklet og republikk innført i Frankrike. Menneskerettighetserklæringen ble vedtatt, og denne slo fast at grunnlaget for all statsmakt beror utelukkende hos folket. Etter politiske uroligheter i Danmark på 1600-tallet ble det ved statskupp innført kongelig enevelde i Danmark-Norge av kong Fredrik den tredje i 1660. Eneveldet varte for Norges del frem til Norge fikk selvstendighet og sin egen grunnlov i 1814. Den nye grunnloven definerte at retten til å bestemme statsform lå hos folket selv, ikke hos en konge eller fyrste. Grunnloven ble vedtatt av 112 valgte representanter fra det øvre samfunnssjiktet fra Sør-Norge. I 1814 hadde 40–45% av norske menn stemmerett. Allmenn stemmerett for alle menn over en viss alder ble innført utover på 1800-tallet. Allmenn stemmerett, som inkluderte kvinner, ble først innført på begynnelsen av 1900-tallet, og Norge var et av de første land i verden som innførte dette. NDLA, Nasjonal Digital Læringsarena, faglig ansvarlig Inga Berntsen Rudi, innlesning, kommentarer, Nitro Sound AS, produksjon, Arkikon AS. Lisens, CC, BY, SA. Nå skal vi løse noen problemstillinger. En oppgave som jeg synes er på en måte viktig å fordype seg er da å gjøre rede for demokratiutviklingen i Aten spesielt. Og etter det så kan dere se på liksom styresettet i Sparta kontra Aten. Og til slutt så kan man da se på for så vidt mer moderne stater og se om det er en sammenheng mellom våre dagers stater og ulike ordninger av styresett i for eksempel Sparta og Aten.